Hamburgeren, det en klassiker. En cheese fra Mac'eren, det funker det. Men burgeren har blitt ganske mye mer trendy i Oslo i det siste. Og ganske mye mer sexy. Vi skal sjekke et par av de feteste stedene i byen. Munchies. Illegal burger. Burger joint. Og døgnvillvare burger. Hva er det vi har fått nå? Du, nå har du fått en Deep South. Det en burger av høyrygg. Ren høyrygg fra Itse på Jæren. Toppa med pulled pork og en kremost med jalapeno. Over så barbecue-saus, og under så chili-saus. Det en smart mann når du har kjøtt som tilhører oppå kjøtt. Det sånn det skal være. Hvorfor mener du at Døgnvill har Oslos beste burger? Burger veldig subjektivt. Men det vi har laget, som vi synes kjempegodt, det helt rent kjøtt. Altså, vi bruker bare høyrygg, og kverner det ganske grovt. Samme med brød, det ikke noe hokus pokus, det ferske burgerbrød. Litt mer samme kvalitet enn det som vanlig. Vi legger all smaken egentlig i tilbehøret vårt. Der føler jeg vi har fått det veldig heldig. Altså. Ganske ærlig kjøttstykke, og så masse forskjellige ting. Here you go, cheese leaves and fries well, and apple pie milkshake. Enjoy. Thank you. Her har en liten snedig burger som stappfull av smør, så hvis noen tygger inn i kjøttet der, så skal det renne ut ost. Og på toppen her så det tempura-friterte løkringer. Hvis ikke det kult, så vet ikke jeg. At Burger Joint har Oslos beste burger, eller er? Det for vi legger ned fruktansvärt mycket kärlek i det vi gör. Vi har full respekt för alla råvaror vi jobbar med. Och så har vi en amerikansk köksmästare från Minnesota faktiskt som älskar burgare. Jag har jobbat själv som köksmästare på ett hamburgareställe i Göteborg när jag kom hit till Oslo. Jag tycker de är helt fantastiska. Mm. Mama Deluxe is one of the most seller burger, so it's spicy burger with jalapenos, so bacon, the barbecue sauce. It's our secret recipe. Hot Mama, illegal burger. Det kan ikke se pent ut, men det smaker jævlig godt. Illegal burger. Illegal burger. Why do you think Illegal Burger has the best burger in Oslo? Well, I think it's about the concept. It's our all this homemade process, so the dressings, everything, and also you can see so many people coming here every day. Also Monday, Tuesday, every day is like completely full. So I guess it's one of the reasons. En manchi som med karamelliserad lök, bacon och blue cheese dressing. Köttet stekt på ett stekbord med väldigt mycket smör.
i seg. Og det er det som gjør den så sykt bra. Det ligger hvor sånn kompakten er. En liten baby å vugge på. En meget fin burger. Hvorfor har Munchies Oslos beste burger? For at den er, det går kjapt. Den er perfekt størrelse. Den er, den inneholder veldig mye smør, hvilket en hamburger skal gjøre. Den steks liksom på et stekbord i seg eget, i sitt eget fett hele tiden. Så. Og så har vi alldeles lagom utvalg av, vi har en vanlig cheese, en spicy, en munchie, en veggie, en classic. Så vi har liksom alt som man trenger, en hamburger trenger.